Vinner av viseklassen er Lars Klevstrand og Hege Tunål med Ålesund Kammerensemble. Få med her at fra Ålesund Kammerensemble så de representert her ved dirigenten Arne Sæther. Ja, en får lyst til å si bare så mye når en står sånn. For det første er en jo glad, og for andre så vil jeg ta med en i dette teamet som dessverre ikke her i kveld, nemlig Henning Sommero, som har stått for de nydelige arrangementene, og formidlet videre av Arne Sæther og det fine orkestret fra Ålesund og omegn. Takk skal dere ha.